Bare å kruse inn, ja. Ja, det bare å føye seg inn i gratulasjonsrekka der. Det minner meg om tilbakemeldingen i Oli i fjor, da Marit bare gikk og gliste noen hundre meter før mål. Jeg tror smilet godt på plass. Det skal vi nok få se når hun dukker ut av tåka, som har lagt seg litt over stadion. Se på dette gullgliset til Bjørgen. En knekk til nå, så det bare å hente flagget. Ja, avgjorde mot Tsjepalova i Oberstdorf i 0-5. Nå fikk han en langt lettere vei til gullet. Har de siste høydemeterne enkelt. Det har vært en sjarmøretappe for Marit Bjørgen. Og her står de andre gulljentene og venter med like brede glis. Ja, det gikk ut med over 34 sekunders luke til Sverige. 34,7 for å være nøyaktig. Og dette gullet har aldri vært trua. Så får Marit Bjørgen flagget hun drømte om å ha med seg på oppløpet i Kollen. 150 meter inn. Og hør på jubelen som møter Bjørgen. Gullkvartetten fra OL slår til igjen. Ja, det duket for stafettfest i Holmenkollen. Marit Bjørgen surfer inn til sitt fjerde gull. Hun tar gull med Vibeke Skofterud, Therese Johaug og Kristin Størversteira. Det går som i 1982 og i 2005. Det blir gull til Norge. Og det har vært en perfekt dag i Kollen. Til og med sola har tittet fram. Det bare å bøye seg i støvet for Bjørgen og de andre gulljentene. En ren kopi egentlig av OL-stafetten for et år siden. Og så kommer Charlotte Kalla, også hun heies inn til voldsom jubel. Har avgjort duellen med Finland. Takk for Krista Lertmäki. Takk et sekund foran, men rykket for godt ut fra stadion igjen. Det ble gull på springstafetten i går. I dag blir det sølv for Kalla og glade svenske jenter. Vi har jo slitt med sykdom i troppen, så dette en seier også for Sverige. Ja, nesten gull for Sverige og det, men Bjørgen og Norge var ustoppelig nok en gang. Så kommer Finland og Krista Lertmäki og går den regjerende mester inn til bronsemedaljer. Finland har jo tatt gull ved de to siste VM-anledningene. Nå blir det siste trinnet på pallen, men det Finland godt fornøyd med. Nok en gang får vi en nordisk dag i Kollen da. Det Italia som blir best av de ikke-nordiske. Det går på sprintstafetten. Var det Sverige, Finland, Norge som var rekkefølgen. Nå det disse jentene som troner øverst. Kollis hadde en grei match, hentet inn Tyskland tidlig, holdt seg litt bak og rykket ifra og kontrollert inn Italia til det fjerde. Det var først og fremst Comfortola Wyatt som gjorde at Italia ikke var helt med i medaljekampen. Ja, og på denne øvelsen vi var de største favorittene under hele VM, kvinnestafetten. Det kunne nesten ikke ende med annet enn gull. Og fire gull i ett og samme mesterskap på Marit Bjørgen. Om to dager det 3 mil i Nordmarks terrenget. Dette VM må jo fortone seg som en drøm for Marit.